Jeg her I havnene. Det undrer meg størlig at evangelius I fjerna krossen og maler huset svart. Skriva City Church og så ser det en sorts nedesymbol der vi en vivendun og en spekelvendun segi her på, det vet ikke hva det for nekka. Så skammast I krossen, åpenbart. Det sier at krossen et anstøyt. Ja, Bibelen sier at krossen et anstøyt for dem som ikke tryggva. De som glætast. Men for okkom som er frelst, eller frelst, sier King James, han Guds kraft. Krossens bådskap, krossens båan, Guds kraft. Man kan ikke fra skammast ved krossens merke, kan man ikke gjøre som kristen. Ta sier så vær man omgant til kristen. Omgant til. Og et annet som hendte for en 20 år siden, det var til at Aglo fjerna I digvene ur sin merke. Jeg fikk vite hva det var. Omkring New Age balkar at du misbrukt digvene, så helt man til at vi kunne ikke bruke henne. Det nu en dolka, eller så sånn her. Hun omgått til dolka. Digvene merke holde andan, og til øya vid. Vid øya til merke. Det stender en tog I skriften at Johannes sa holde andan som han digvo kom I Jesus da han ble døpter. Og et annet som vet til at kris at kristligt. Så spør jeg det. Jeg gjør det bumørst, kjøddommen. Jeg gjør det, skriver jeg det. Her skulle standa kristligt. Så gikk 2 år, så skulle det kristligt fjernast. Og jeg vet hvor det ble fjernet. Ja, det er nok det. Det vil ikke engang vitt I det. Men jeg vet. Det jeg spurte. Han som gav meg på. Og han sier meg det. Hemmelige. Tog hvis det kristligt stod her, så finner det unga penger I landskassan. Har du med? Jeg sier det bare på en som vi han, så man unga til være kristen. Så man unga til være kristen. Det er så en hord at han for her stender frelsen av Herren. God nøye okkom hvis frelsen av Herren for at fjerna frelsen av bostor. Bare gjøre det til hjelpar Herren til et landa. The Helping Army. God hjelp I okkom. Hvis vi skammast vid Bibelna, skammast vid krossen, skammast vid digvena, skammast vid året kristligt, og hva det vekk? For en halva million landskassan. At han stidger litt. Skammet ikke av til å lorst enda drumpar. Jeg har arbeidt nått og det. Ja, nått og det. Jo, vi kvart nått og det. Og på førske King James. Jeg vil ikke finne en kroner for det. Jeg vil ikke heve en kroner for det. Om så onkel bjør meg 20 millioner for det, jeg har sagt nei takk. Det ikke til salg. Jeg ikke til salg. Det for gale. City Church ser ut som en satans tempel. Det ser ikke ut som en kyrkja. Han kunne steg en vivende krosser av her. Man kunne fjerne at City Church-merke og sette en omvendt kross. Han passet ut merke av at det svarta satans tempel er bort. Kan jeg bare si det til dere? Som sagt, god hjelp I okkom.